Men jeg skal vise dere neste gang, neste mandag. Dette er turboksakene våre. Og da har vi tatt Word og så bygd ut med makroer. Og de makroene er programmert i VBA. Akkurat samme greier som dere bruker i Access. Og det vi da gjør er for eksempel at altså når vi skal lage disse bildebaserte turbøkene våre, så har vi for eksempel en side her, og så står det tekst her borte, og så har vi masse bilder her, og så vil vi kanskje at vi setter inn disse bildene, klipper de inn, og så vil vi kanskje at det skal være en jevn kant nedover der, og så at vi skal ha 1 millimeter mellom hvert bilde. Da lager jeg en makro som fordeler ut høyden og bredden på bildene, sånn at du får akkurat det der. Veldig enkelt. Men det er en VBA-kode. Så kan du programmere VBA-kode, altså i Access, så kan du også programmere i Excel, og du kan programmere i Word. Eller PowerPoint. Så du kan utvide de systemene med ting som er tilpasset ditt behov. Så det er av og til en løsning. Når vi skal lage funksjoner, det er å starte med eksempel Word eller Excel, og så bygge det ut. Tilpasset til vårt eget formål. Så det vi gjør, vi tar Word, det er 99% av oppgavene for å lage turbok, og så legger vi på 1% selv, 3000 linjer med koder og noe sånt, og så har vi da et programprodukt som helt er tilpasset vårt formål. En liten annet eksempel. Word har en group-kommando, og en av de må ha vært ganske pusset den dagen de laget den, for den er elendig. Vi har jo ofte et bilde av fjell og daler, og så skal vi ha en tekstboks på det bildet, og så kanskje en pil som forteller hvor du går, og så et bildenummer. Jeg vil gruppere de her sammen. Hva er fordelen? Jo, fordelen er at hvis du flytter på det bildet, så følger alt det andre med, så det henger ihop. Og Word har en kommando for det. Du klikker på den, du klikker på den, du klikker på bildet, og du klikker på bildnummeret, og så sier du grupper. Hva skjer da? Jo, sier Word, jeg tror jeg legger bildet fremst og pil bakast. Men problemet er at det som vil ligge ned bakast, det er ikke synlig. Og så må du da avgruppere, og så må du si, sett den fremst, sett den fremst, sett den fremst, og så må du gruppere på nytt igjen. Og hvis du avgrupperer, så har han glemt hvem som skal være foran og bak, så neste gang du grupperer, så kan det godt hende at pilen blir liggende bak eller et eller annet. Og det var en feilkilde for oss, for du så kanskje ikke det at den tekstboksen eller bildenummer eller pilen blir liggende bak bildet. Så jeg gikk irritert meg over det der, før jeg fant ut, jeg kan jo lage min egen grupperkommando, så jeg laget en noe som skal gruppere, en liten VBA-makro. Det tok meg en halvtime. Hva gjør den? Jo, han sier, hvilken av disse objektene er minst? Jo, pilen er minst. Den legger vi aller fremst. Nest minst, bildenummeret, nest fremst. Den her kommer tredje fremst. Og det store bildet, det ligger vi bakast. Og da blir det alltid rett. Det skulle selvfølgelig Word ha, altså Microsoft har fikset den gang de laget det, men de har egentlig ikke tenkt på det. Altså, det er veldig rart de ikke har fikset det heller, for det er fortsatt en feil i den 2010 og 2013 versjonen. Og skal du sette ting sammen, så er det helt logisk at ingen forsøker å skjule ting bak andre ting, så er det største objektet du må legge bakast. Så du må sortere de i størrelse. Og det er en enkel sak. Her er det altså, nå søkte jeg på Access VBA for å ta unngå Excel, men det er mye av de Excel-beskrivelsene som kan brukes, men nå er jeg helt sikker på noe. Og her er det masse stoffer som du kan bygge. Her står det hva du kan bygge. Akkurat det vi holder på med. Du åpner en ny modul, og så legger du inn Visual Basic-kode inn i programmet ditt, sånn som her. Her har vi funksjoner i Access. String-funksjoner. Vi snakket noe før. ASCII. Du oppgir en bokstav og får vite ASCII-koden for bokstaven. En stor A65, tror jeg. CHR, motsatt. Du oppgir et tall og får omgjort det til en bokstav. Så sier du CHR65, så bør du få ut en A. Format har vi vært, skal vi komme tilbake til, det skal jeg si litt om. Instring har vi brukt. Det var å søke etter tegn i instring. Lowercase,
omgjør en bokstav til liten bokstav. Så har jeg oppgitt en stor x, så får du ut en liten x. Left plukker ut tegn til venstre i en string. Vi har brukt den. Len gir lengden på en string. Trimmer til venstre, fjerner blanke til venstre. Plukker ut noe midt inni. Replace har aldri brukt. Plukker ut noe til høyre. Trimmer til høyre. Konverterer til string. Trimmer på begge sidene, det betyr hiver vekk blanke på begge sider av en string. Uppercase omgjør små bokstaver til store bokstaver. Men du kan jo klikke på de her og få vite, der fikk du vite mer om mid. Ok, matematiske funksjoner. Ta absoluttverdi, den har vi brukt. Ops minus 5 blir 5. Arcus tangens, matematisk, altså geometrisk funksjon. Den bruker jeg når jeg gjør propellprogram for Osøy, men vi får ikke bruk på den. Ja. Gjennomsnitt, kosinus, opptelling. Ja, det er få av de her vi egentlig trenger. Random number, den skal vi bruke i et eksempel. Den gir oss et tilfeldig tall. Avrunding. Datafunksjoner. Vi har brukt noen. Vi har brukt year. Skal dere bruke neste øving. Month. Weekday. Så dere kan finne ut av. Hva gjør weekday? Returns a number representing the day of the week. 1-7. Så kan du fortelle hva first day of week skal være. Du kan selv bestemme. Hvis du ikke oppgir noe, så går den ut fra første dag i uken er søndag. Det er jo gøy for deg å vite, men altså i Norge så er det vanligvis søndag den syvende dagen, ikke det sånn? Men det er jo det samme, du finner ut av det selv. Men den forteller oss hvilken dag det er i uken. Og disse datofunksjonene, en veldig stor styrke med Visual Basic, og også disse stringfunksjonene. Mykje bedre på stringer og datoer enn noe annet programmeringsspråk jeg har vært borte i. Skal vi se weekday. Ja. No, i et tidspunkt i øyeblikket. Så du har alt det her som du kan fikse. Så har du logiske funksjoner. And og snakket vi om. De andre her bruker jeg sjelden. Hva er det if? Ja, det er sånn Excel-funksjon det. Is 0 bruker jeg av og til. Den returnerer true hvis de felt ikke har noen verdi. Is numerik returnerer true dersom det er numerisk verdi. Ja, og så noen sånne for å konvertere fra en type til en annen type. Og så har vi max min sum. Ja, de her er. Men vi skulle finne ut week number. Skal vi se, den står ikke her. I den siste neste øvingen så skal dere si noe om ukenummer. Ja, det er den du bruker. Men nå kom vi inn i Excel, jeg tror du bruker datepart. Den bruker vi. Så jeg søker her når jeg skal bruke de. Ser du her? Oppgi dobbelt ved dobbelt der. Jeg har ikke det eksempel her. Pop. Datepart av det her. 4 årstall i year i 1998. Den gir month. Her har vi altså et amerikansk datoformat med dag, måned, år. Vanlig datoformat. Day, 15.
den date part är väldigt smart. Den plockar ut det du ska ha av en dato. Men vi kan bruka month. Det ger det samma. Men brukar du date part, du tränger den för den ukefunktionen och där uppger du dubbelt dubbelt v. Vi kan ju se om vi får det här till att virka. Ska vi se, vi ja. Okej, okay, vi kan se trenger vi en string här. Dim ss string och så ska vi bruka lite så datafunktionerna. S är lik no. No 30.9.2014.948.02. Da blir den satt inn i S som en string. Vi sier at S er lik month of no. Hva tror dere month of no er? Jo, det er 09. Så S blir 9. Year of no. Det bør vi helst bli 2014. 2014. Weekday no. Er 3. Søndag er første dagen, mandag er andre dagen, tirsdag er tredje dagen. Så var det ukenummer. An integer. Date part. Intervall. W, det tror jeg var ukenummer. Og her ser vi kan oppgi første dag i uken. Så hvis du vil at mandag skal være første dag i uken, så kan du oppgi det her. Vi skal ha no. Hva er ukenummer nå? Han påstår uke 40. Det må vi sjekke. Hvorfor kommer ikke opp Google her? Jeg bare lurer om, hvis jeg setter det her nå, som to internet options. Det er problemet at han glemmer det til neste gang, tror jeg. Det er det han husker ikke der, vet du, hvor ikke jeg satt det. Skal vi se norsk kalender. Det har vi ukenummer, sant? Og vi er kommet til september, uke 40. Så da fant vi ukenummer. De der funksjonene i Access, de er utrolig nyttige, de her når du holder på med dato. Altså det sparer deg for utrolig mye plunder, altså. Det var en ting jeg ikke visste. Format. Vi ser. La oss si at vi har et uttrykk her, 123,45. Nei, vi lager en verdi, skal vi se. Jeg lager en dim ESW. Og så sier vi at denne en er lik 123, eller er det sånt dumt komma her, kanskje? Ja. Format. Det er kanskje punktum. Ja. Format, vi skal skrive ut E, og vi skal skrive det ut med en decimal. Det gjør jeg sånn. 0,0. Når vi kjører det her, så er det blitt lik 123,45. Og så, hva blir S? 123,5. For jeg sier at jeg skal en decimal. Hvis jeg sa to decimaler her, så er S lik 123,45.
Så her kan du styre hvor mange decimaler du skal ha i uttrykket. Det bruker vi format til. Vi så det jo en konverteringsfunksjon. A er lik C int E. E er lik 123,45. Omgjør til integer 123. Hva hvis den var 55? For høyere den. Ja. Så den C int konverterer fra decimal til integer med forhøyning. Så har du C long og alle de andre variantene. Det er for å komme fra en type til en annen type. Men de som programmerer i VBA, så er nettet vår beste venn. Så jeg lurer på, hvordan er denne left-funksjonen? Sier jeg VBA left. Ja, så får jeg Excel left, men det men det blir de veldig like, men hvis du vil ha vekk de Excel-greiene, så skriver jeg access VBA left left-funksjon. Der får vi den left text number of characters. Så den plukker ut de 5 venstre tegnene i en string, eller de 10 venstre tegnene, det oppgir du der. Right er jo helt symmetrisk. Så poenget er, nettet hjelper deg. Det er masse eksempler på nett. Hvordan var mid-funksjonen? Jeg glemmer syntaksen på den hele tiden. Finner den her. Her får du den. Og denne tech og nett kan det være nyttig å bare legge inn som en bokmerke, for den bruker du mye. Her er eksempel, sant? Mid. Det første er tekst, startposisjon, antall tegn. De 4 tegnene fra den første. De 2 tegnene fra den femte, og så videre. Her, 2 tegnene fra nummer 5. 1, 2, 3, 4, 5. Det er AB. Men som sagt, på nett finner du masse eksempler, og du finner også ferdig kode. La oss si dere skal sortere. Så vi skal lage en sorteringsalgoritme. Så har vi hørt at Quicksort skal være veldig god. Her ligger han. Kan du ta hele skiten? Sånn. Og så går vi inn i koden vår, og så bare klistrer vi den inn. Da har vi et array. Og hva er int bottom og int top? Jo, det er topp og bunn på dette arrayet, tror jeg. Ok, skal vi se om vi klarer å sortere da. Vi, ja, han bruker while w end, jeg bruker do while loop, men det er egentlig det samme. Jeg liker å skrive det helt ut da, men det her er sånn gammeldags syntaks. Ok, da skal vi se om vi klarer å lage en liten eksempel. Tilbake hit, den design sortering. Altså det er ikke vanskelig å lage denne der kvikksorten selv altså. Ja, jo, du må en bruker litt sånn rekursjon. Jeg har laget mange kvikksorter, men hvis vi skal bruke den her. Ok, vi må ha et array. Dim og 1 til 100 s integer. Caps lock. Og så må vi ha en tellevarie i dim i jeg hater denne caps locken. Det første jeg gjør på, når jeg får tastatur, det er å operere vekk caps lock, for den bruker jeg bare til å trykke feil på. Jeg har aldri sett nytten.
få i lik 1 til 100. A av i er lik, og så var det noe som heter R enn det. Vi ser. Og så må jeg finne ut hva gjør egentlig den RND-funksjonen, og da må jeg tilbake her, VBA. Random number. Har vi noen eksempel her? Ja, du kan specify the random number to be a value between two user specified numbers, men det vil ikke vi ha. Men hvor er syntaksen for funksjonen da? Har ikke vi en enklere variant? Ja, det her Microsoft sine sider, de liker jeg ofte, for de er litt mer R&D number. Randomize skal vi bruke. Ja, for å sette start. Ja, men vi forsøker å bruke, altså av og til så leser, kan du lese deg ihjel. Sånn tenkte jeg å gjøre. Skal vi se hvordan det her går? Jeg ser om det er noe feil da. Ja, det var det. Det var like godt. Det falt noe ut. Åja. Han likte ikke den. Nei, shit. Ikke den funksjonen da. Jo, men jeg tror det var bare for å sette siden til generatoren på en måte. Ja, en side til generatoren, men jeg bruker alle som side da. Shit, det er vi, altså. Nå er man bra. Da. Nei. Nei, jeg må finne litt mer ut av det her. Jeg ser. Random number. Det var ikke så veldig gode eksempler her. Jeg tror vi forsøker det å sette en verdi. Står det alle eller en her?
Nei, det står noe L. Jeg skal finne ut av det her til... Nei, vent litt. Skal vi klare å finne ut av det nå? Vi må jo finne ut. Jeg har brukt det her mange ganger før, skjønner du, så jeg bare glemmer det med noe hver gang. Ja, da tror vi har det. Det er greit. Nei. Ja, vent litt du. RND Fongs gives you a random nummer til 0 og 1. Nå husker jeg det her. Det varierer litt fra programspråk til programspråk. Men 0 og 1, hvis vi ganger med 100, da har vi løst problemet vårt. Så er vi på tilfeldige tall. Den randomize, den bare gjør det at hver gang jeg kjører programmet, så får jeg en ny startverdi. Hadde jeg ikke med den, så ville programmet kjørt likt hver gang. Samme sekvens. Ok, nå kommer jeg ned hit, og så skal jeg kalle den sorteringen. Og den ligger der. Call quick sort. Og array vårt er A. Og nederste verdi er 1, og høyeste verdi er 100. Så går vi til hit. Og jeg har string, string. Nei, det var noe bare tull. Ja, han har masse stringer inni hen her nå, så vi skal ha... Han sorterer string-array, vi skal sortere et integer-array. Da kjører vi en gang til. Ja, nå er jo noe lite dumt lurt. Jeg bare skriver ut resultatet, så ser vi om det er sortert. Og så må jeg definere denne S-en. Da. Og så må vi skrive ut resultatet. Da vet du, da gikk det litt fort. Vi ser hva som skjer nå. Ja. Da fikk vi sortert tallet. Hvis dere ikke tror meg, så kan vi skrive det ut to ganger. Før sortering og etter sortering. Hylter til bylter brukt med den tilfeldighetsgeneratoren og sortert. Nei. Ser du hvor lett det gjør feil? Her legger jeg inn stringen, og så må jeg skrive her at stringen er lik blank, for ellers kom begge stringene på slutten. Da vet du. Usortert. Sortert. Ok.
Kvicksort er en avansert sorteringsalgoritme, men det var ikke den jeg skulle vise nå. Den skal vi snakke om helt på slutten av kurset. Men det er bare det at du kan hente kode fra nett. Når du trenger ting som andre har gjort før deg, og det ligger veldig mye der ute, så plukker vi det inn fra nett, pøser det inn i programmet. Jeg så måtte gjøre en endring, fordi at denne der versjonen slå der var basert på å sortere string array, men det ville bruke den til å sortere integer array. Så bare endret det string til integer, og da virket det. Så nettet er en veldig god hjelper for de som programmerer i DBA. Og så i motsetning til meg, så lønner det seg å lese, så står det, for jeg har lest at RND returnerer fra 0 til 1, det husker jeg veldig godt. Da får du altså et decimaltall, så jeg må gange det opp med en verdi, siden jeg hiver det inn i en integer. Så når de returnerer verdier mellom 0 og 1, og jeg ganger med 100, så får jeg verdier mellom 0 og 100. Som vi så på det RND. Ok, da har vi virkelig overtid. Du legger ut den der også, selv om du har ja, jeg legger det ut med masse rot. Ja. Jeg skal lage en oppgave som vi skal se på neste mandag, så da blir det mer vanlig oppgave igjen. Men nå har vi vært innom litt forskjellig syntaks.